Nå skal vi lage et merkelapp på toppen der som skal vise hvor mange poeng vi får. Så du går til designvisning og så trykker du på stage. Og her nede under sprite class står det canvas label. Den tar du og trekker ut i skjermen sånn. Vi lar den bare hete canvas label 1. Så her skal vi da skrive poengkolon mellomrom og 0. Det er det vi har til å begynne med. 16 til 25. Så endrer vi fargen til hvit. Og bakgrunnsfargen til gjennomsiktig. Sånn at det ser sånn her. Så tar du fatt i denne labelen og trekker den opp til toppen her. Den er venstrejustert, så den må du bare ta på gefylen. Du kan ikke midtstille den. Hvis du midtstiller den, så vil den bli stående sånn her. Det blir feil. Så du må ha den sånn cirka der. Ok. Så må du programmere at den endrer seg når du skyter på aliensen. Du går på blocks der, og da finner det her ved en laser collide speed alien 3. Da skal vi endre på den merkelappen, og det tilbyr å trykke på label her borte, og så set canvas in label 2. Vi kan ikke flere poeng uten å ha en variabel, så vi må ha en variabel. Initialize app-variable nummer 2. Navnet skal være poeng. Math og 0. Når vi starter spill. Så ser vi at vi øker den med 100 hver gang. Og da må du gå på plus og change app-variable width by. Det har jeg jo app-variable poeng, og den skal vi endre med 100 for hver alien. Så må vi endre teksten der, og da trenger vi to biter, og det finner du under tekst her. Join. Skriv først inn poeng, kolon, mellomrom. Så fjerner vi den her, for der skal vi ha den her app-variable poeng, så vi finner en variable der. Og du trenger jo de blokkene også for Alien 2. Og de her to blokkene, de må jo også inn i Alien 2 og Alien 1, så vi kan gjøre den, flytte den her, sammen med den. Så tar du og drar den. Så drar vi dem inn på toppen der. Analysering av begge. Sånn. Putt alien 1 der. Og putt dem inn på toppen. Inni her. Alien 2, alien 1 og alien 3. Ok. Neste det. Se om det stemmer for alle. Ja, hør det.